Nina har flyttet til en ny plass og må begynne på ny skole. Her har hun veldig lyst til å passe inn, for det har hun ikke gjort på den skolen hun gikk på før. Når hele skolen tror at hun kan spå, blir hun den mest populære jenta på skolen. Men må hun kanskje si fra at hun egentlig ikke kan spå at alt bare er en spøk, før alt går for langt. Når vinduer blir knust og sykler blir stjålet, er det ikke lenger så kult å være spådamer i 20B.